venner, velkommen til Sankt Dominikus kloster og klosterkirke. Skal det skje, og det som blir gjort skal gjøres på nytt. Det er ikke første gang denne konserten holdes heller. Den ble holdt i Majorstuen kirke den 31. mai, og jeg var så heldig å være til stede der. Og jeg spurte jo, jeg tror kanskje det var samme kveld, om ikke han skulle komme hit og gjenta denne opplevelsen, så flere kan få ta del i dette verket som han skal fram. Til egentlig ved en tilfellighet. Jeg bare begynte å skrive noe musikk til noe hebraisk poesi, som jeg syntes var veldig fin. Og så syntes jeg det var ganske lett å skrive låter til en type tekst. Så det hebraiske språket, det gamle hebraiske språket, har en egen estetikk som gir litt andre type melodier. Jeg fikk litt andre ideer når jeg begynte å skrive på hebraisk. Og så har jeg samlet litt musikere. Nå er vi 5-6 stykker. Fiolin, mekanikk og kontrabass og forskjellig. Og vi har holdt på i cirka ett år. Og den hebraiske poesien vi bruker, det er egentlig bare én hebraisk poet. Han heter Kohelet. Levde kanskje det tredje årene før Kristus. Vi finner den i Gammeltestamentet, i Bibelen. Men det var egentlig ikke noe selvfølgelig at han i det hele tatt skulle være med i Gammeltestamentet, for han er litt mer pessimistisk, kanskje. Han er mer eksistensiell enn de andre skriftene. Og han snakker om tomhet og forgjengelighet og absurditet på en måte som, ja, det kunne liksom godt ha vært skrevet i dag. Ja. Jeg vet ikke om man skal arrangere bøkene i Bibelen, men hvis jeg gjør det likevel, så vil jeg si at Kohelet sin bok, eller Forkynneren, som den heter på norsk, det er blant topp tre av de bibelske bøkene. Så til alle, les Forkynneren på norsk, og kom og hør på oss, så får dere høre Forkynneren på norsk.